heter Snorlax 98. Og jeg vet at jeg ikke lagde en ny video på lenge. Men i dag skal vi åpne en japansk boosterbox. Jeg gleder meg til å åpne den. Så ja, da kjører vi i gang. Alle disse kortene som du får på denne pakken er first edition. Så håper jeg får en first edition Charizard. Det hadde vært awesome. Så vi skal åpne 10 pakker i dag. Tror jeg. Ja, vi tar 6 pakker. Der. Ja. Sånn. 6 pakker. Så først skal jeg bare åpne alt dette der, så vi kommer snart tilbake. Ja, da er vi åpnet alle. Skal vi se hva som vi får. Energy, Beedrill, gamle disse. Digger disse artwork på disse. Og her på alle pakker som du får, så får du en halo. Så det er awesome. Tenker vi sånn. Legger den bak der. Neste pakke. Du kan få han her i full art. Da er det en secret rare. Jeg vil gjerne få han. Pikachu. Se hvor fight han er. Første dusin på kjøp. Ja. Steker den. Tre pakker der igjen. Koffein. Åh. EX. Ja. Sa ikke nei til litt der. Så en Nidoking. Hallo. Oi, sånn. Magikarp. Ja, Magneton, tror jeg. Hallo. Vil så gjerne ha denne Mega Charizard full art. Og denne her er kul.
fairy type på gamle. Aldri skjedd før, men ok. Siste pakken. Håper vi får EX til da. Det hadde vært kult. Ja, fikk en EX da. Da skal vi bare se hva vi fikk. Ok. Machop. Machem. Ja. Sånn... jeg glemte hva han heter nå. Hva var han? Jo, Venusaur EX. Herregud. Ja, det var det for i dag. Ja, skal åpne resten en annen dag, men jeg vet ikke hva tid jeg skal lage en ny video. Så bare skriv ned når dere vil at jeg skal lage en ny video. Ha det.